Hallo, i dag tenkte jeg å vise dere fire forskjellige DIYs. BB Cream, Concealer, Bronzer og Lip Balm. Så da kan vi egentlig bare starte med BB Cream. Du trenger en tom krukke, dagkrem, solkrem, primer og en litt for mørk foundation. Så vi starter med å ta alle de hvite produktene, altså alt uten foundation, i krukka og blande dem sammen. Så tar du foundation og tar den ned i. 50% av produktet skal være foundation, så det er bare å ta opp i en god del. Sånn ble det senest ut. Kjempeenkelt og en kjempegod BB cream. Så er det til neste som er concealer, og der trenger du en tom liten krukke, pudder og en dagkrem. Da tar jeg egentlig bare dagkrem og pudder og blander dem sammen. Jo mer dekkevne du vil ha, jo mer pudder trenger du. Så bare blander sammen, og da blir det senest sånn her ut. Og det er utrolig enkelt hvordan en dagkrem og et pudder kan bli en concealer. Så jeg heter bronzer, og da trenger du egentlig bare kakaopulver. Det er superenkelt, og det funker faktisk, noe som er helt utrolig. Så er det til det aller siste, som er lipbalm. Og hvis du ikke har en liten krukke til å ha lipbalmen i, så skal jeg vise deg hvordan du kan lage en. Så det du trenger er Coca-Cola-flaske, limpistol, plastikk og en kniv. Så det du begynner med er å prøve å skjære så nærme toppen du kan. Det er veldig vanskelig, for plastikken er veldig tykk. Så du trenger en veldig skarp kniv, så vær veldig forsiktig, for jeg greier å kutte meg selv. Så tar du plastikken og en spritusj og tegner rundt toppen. Så bare skjærer du ut rundingen, men selvfølgelig kan du bruke en saks, men så langt tenkte ikke jeg da. Så tar du bare og limer rundt kanten på toppen, og tar på plastikken. Og da er det egentlig ferdig. Så da får du en supersøt liten container, så kan vi egentlig bare gå over på lipbalmen. Så det du trenger er øyenskygge, stearinlys, fyrstikker, en nøse, en liten skje, vaselin, og selvfølgelig den lille containeren du laget. Så det første du gjør er å tenne stearinlyset og ta litt vaselin i øsa. Så heller du øsa over lyset. Grunnen til at vi gjør det er for at vi vil smelte vaselin for at den skal blende inn lettere med øyenskyggen. Så ta en øyenskygge du ikke bruker så mye, eller du ikke er så glad i, og blend den inn med vaselin. Så tar du egentlig bare lipbalmen din i containeren din, og setter den i kjøleskapet i 15 minutter. Og etter 15 minutter så ser den sånn her ut. Så det var alle DIY-ene jeg hadde vist dere i dag. Hvis dere likte videoen, så kan dere gi den en thumbs up, så snakkes vi neste uke. Ha det!